Det veldig mye trivelige folk og mennesker ute i veien. Både anleggsfolk og bilister, syklister, fotgjengere. Jeg heter Signe Elise Tyholt, og jeg jobber med å dirigere trafikken. Det viktige med jobben min er å ta vare på sikkerheten til dem som arbeider på veien. Og bilisterne, myke trafikanter, syklister og ikke minst min egen sikkerhet. Det som kan være skummelt med den jobben jeg har, det er farten til bilistene. Det er lite respekt for det arbeidet som foregår ute i veien. Arbeidet vi utfører, det gjør vi for trafikantene sin sikkerhet, og vi forventer tilbake at de tar hensyn til oss i trafikkbildet. Jeg håper at alle trafikantene kan ta hensyn til hverandre og oss som er i veien i sommer. Kjør forsiktig!